Velkommen til Studio Direkte, og i dag så er det Jesusnett som er på. Og vi er en forening i Nordmisjon, og i dag så har vi kalt sendingen På nett med Jesus. På nett med Jesus er tema. Det er noen som har lurt på hva er Jesusnett for noe? Spurt oss, og det skal vi både fortelle til dere seere, hva er Jesusnett, og dere skal få møte noen av medarbeiderne, for det er mange. Mm. Og så skal dere få se litt både og høre litt om hvorfor Jesusnett er til, og hva slags drømmer de som jobber i Jesusnett har. Og så får jo alle som kommer til oss spørsmål om hva Bibelen betyr for dem, så det kommer de til å få i dag også, så får vi se hva de sier. Men Bibelen betyr mye for deg også, Helge, og du har et ord som vi skal starte med. Vi kommer til å lese dette ordet noen ganger i løpet av sendingen, og det er fra Hebreerne 11, vers 1. Og der står det at troen er et pant på det vi håper, et bevis på det vi ikke ser. Og vi skal snakke om både tro og håp i dag, nemlig det som handler om troen på Jesus og det han gir. Det er derfor Jesusnett er til, å bringe nettopp dette budskapet ut. Det er det vi ønsker, og vi håper at vi kan få til det i dag også. Ja, da har vi kommet oss bort til den gode sofakroken, og vi har fått med oss en gjest inn i studio. Velkommen, Arild. Takk. Kjempekoselig at du kunne være med oss i dag. Og jeg kjenner jo deg, men det er jo ikke alle seerne som gjør det. Og du er en av de frivillige medarbeiderne i Jesusnett, og du er en av de som sitter i styret. Kan du fortelle litt om deg selv, så seerne kan få bli litt kjent med deg? Og da hører vi kanskje hvor han kommer fra. Ja, kanskje. Ja, hva skal man si da? Jeg har vært med i Jesusnett siden... Siden jeg kom til Drammensområdet, da fikk jeg en... Jeg flyttet til Drammen og Lier for 6,5 år siden. Og fikk relativt snart, etter, det var kanskje en par uker etterpå, så fikk jeg en telefon fra vår kjære Rolf Ruud. Yeah. Og han kunne fortelle at jeg holdt på med noe veldig spennende som heter Jesusnett. Og han trodde at jeg hadde en viktig oppgave der. Mm. I utgangspunktet så sa jeg som så, ja, jeg kan godt være med og se hva det er for noe. Og det ble bare mer og mer. Mm. Så jeg har vel etter hvert blitt ganske bunden. 6,5 år er det blitt, altså? Det har blitt 6,5 år, har jeg. Helt utrolig. Mm. Også, Rolf har vært spesielt flink da, til å finne medarbeidere med en gang de har landet. Men hvor i landet var det du bodde før du kom til Østlandsområdet? Da kom jeg fra Nord-Norge, fra Alta. Ja. Har da 26 år i Alta. Så, men jeg er altså opprinnelig sunnmøring. Det er kanskje litt viktig. Du er fra hele Norge, da. Ja, så jeg er fra samme bygda som Grandiosaen. Akkurat, ja. Det er så mye å skryte av her, skjønner jeg. Ja, altså om det var sunnmørsinstinkt som gjorde at Rolf ville ha med meg, eller andre ting, det har han til dags dato ikke sagt noe om, men... I hvert fall så har det blitt sånn. Men han Rolf skal vi komme tilbake til her etter hvert. Vi må jo snakke litt mer om Jesusnett. Ja. Men Bibelen er vi litt opptatt av her i... Ja, altså jeg pleier å spørre alle gjester om det. Og jeg synes det er interessant fordi jeg tror at man har også forskjellige svar. Og Arild, hva betyr Bibelen for deg? Bibelen, det er... Det er for meg den viktigste bok. Og når folk spør om du leser bøker, så må jeg nok si nei. Jeg er ikke flink til å lese bøker, jeg er ikke flink til å ta til meg boklig kunnskap, så jeg har i utgangspunktet kun én bok, og det er Bibelen. Mm. Det er selvsagt ikke helt sant, for det kommer enkelt innimellom, men Bibelen har vært viktig for meg, og helt ifra den dag jeg ble kristen,
så har det vært viktig å få starte dagen med et bibelord. Og det å ha den muligheten, det å sette seg ned, kanskje stå opp litt tidligere om morgenen og starte dagen med bibelbønn, det har vært skulle til å si nødvendighet, og jeg tror kanskje det har vært en nødvendighet for meg for å stå fast i min kristne tro. Så Bibelen er en viktig lærebok for meg, en viktig bok med inspirasjon, med løfter, med veiledning. I det hele, den betyr mye. Ja. Starte dagen med et bibelord. Det er noe for alle A-mennesker. Det er noe for alle, både A- og B-mennesker. Oh, ja. Det er bra. Men bare sånn, jeg ser, vi har jo ungdommer hjemme nå, og vi prater jo ofte om det, og viktigheten av å lese Bibelen, og i en viss alder så er det litt vanskelig det, å lese Bibelen. Er det sånn at du alltid holdt på med dette her når du var ung også? At du greide å ha disse rutinene som gjør at du får det du trenger? Jeg vil vel si at det er den dag, fra den dag av at jeg ble kristen, i tenårene, så ble det plutselig veldig viktig for meg. Ja. Og da, det ble så viktig at jeg hadde den tida så hadde jeg enda til et lite lommetestamente. Og jeg hadde også en liten fin skinninnbunden mappe med små bibelvers som ble utgitt av noe som heter Navigatørene, hvis ikke tar skrekkelig mye feil. Det er en par år siden det her. Ikke så mange, men en par år siden. Og de hadde en mappe med bibelvers som du skulle memorere bibelvers. Så det var i en periode av livet der jeg brukte all min fritid. Hadde jeg 5 minutter ledig, så var det frem med mappa og pugge rett og slett. Og pugge bibelvers. Ja. Det må jeg nesten ha tilbake. Det tror jeg er blitt mer og mer ut. Ja, det synes jeg er et godt tips også for oss alle, egentlig. Det å lære seg det utenåt. Ja. Memorering. Har du noe igjen for det? Jeg har mye igjen for det. Og det begynte på 80-tallet, der vi nok var en gjeng som var veldig opptatt av kristne forhold, blant annet i Russland. Der vi fikk se at det russiske kristne som ble satt i fengsel, som hadde ikke Bibel. Det de ikke hadde lært, det hadde de ikke. Men hadde de pugget bibelvers, så hadde de med seg litt næring på veien. Ja. Så det var nok en drivkraft den gang. Dessverre så må jeg si at det har blitt slutt på den puggingen. Jeg satt og tenkte på det senest for en par dager siden, at det kanskje må lage et system og begynne på igjen. Ja. Kanskje vi tar Bibelen for gitt i dag? Ja. Ja. Dere har nevnt Rolf Ruud, begge to her allerede. Dere kaller han for Rolf, og det er ikke sikkert, alle som ser på vet hvem Rolf er. Nei. Noen husker kanskje Rolf Ruud. Men dere må nesten si litt, hvem er Rolf og Rolf Ruud? Rolf Ruud. Rolf Ruud, han er en en person som jeg ser på med full av kjærlighet, omsorg, og samtidig som han prøver å få fram egenskaper hos folk til å være med i det viktige arbeidet. Han var visjonær og hadde mange gode tanker. Har i en årrekke reist rundt som emissær og hatt jobb mange plasser, blant annet i Nord-Norge har han bodd i mange år og vært ansatt i den gang Indremisjon. Så Rolf, han hadde en tanke for 12 år siden at han ville starte noe nytt,
Og da startet han noe som han hadde null peiling på, nemlig internett. Internettside, den som heter Jesusnett. Og det at du bare får en visjon om å starte og sette i gang uten å ha noe greie på det, det står det respekt av. For du er jo leder av Jesusnett nå, Marianette. Ja. Mm-hmm. Og du ble også innhentet av Rolf Rudd. Ja, Rolf Rudd han startet jo Jesusnett i 2003, hvis jeg husker riktig. Da kontaktet han en annen god venn, og så startet de det opp sammen. Og han har jo alltid bare funnet mennesker sånn, når de kommer tilreisende. Så jeg var aksjonsleder for, eller var jobbet for Aksjon Håp. Og da, i den sammenheng, så var jeg på et TV-program. Og etter det, så var jeg innenfor Jesusnett, Så det er sånn han kan fange opp når han møter mennesker som han har lyst til å ha med. Hvorfor startet Rolf Rudd opp Jesusnett og evangelisering på internett, tror dere? Rolf så en mulighet for å nå ut der han så. Han var fremsynt og så at internett var det som ville nå ut til folk. Han så at det andre medier, det skrevne ord, bøker, aviser og sånne ting, ville etter hvert bli ut, men han så at internett, det ville bestå. Derfor så han at internett... Der måtte Jesus være. Der skulle Jesus være. Ja. Jesusnett har en form for visjon. Går han å si litt om det, eller det gjør det vel sikkert? Ja, det gjør det. Vi har en visjon om å gi kunnskap om Jesus og kristen tro, sånn at det når ut til folk, at folk får tatt imot, blir frelst og får bli styrka i den kristne tro. Det er Jesus som er poenget her, altså. Det er Jesus som er poenget. Det er til så mange som mulig. Jesus til folket. Ja. Ja. Og det er jo sånn at Rolf, han, du ser han på skjermen innimellom, men Rolf Rudd, han er pensjonist nå, og han har begynt å jobbe på en blogg, men også jobber ved siden av sammen med oss, men er ikke leder og driver kraften, men han er på siden, så litt senere så skal dere få noen anbefalinger, og det er det Rolf som har kommet med i dag. Så Rolf Rudd, han er i farta, men på andre ting. Nå har vi fått med oss en ny gjest inn i studio, en ny medarbeider i Jesusnett. De strømmer på. Jesusnett, ja. Det er så mange. Velkommen, Kate Major. Hei. Sa jeg det riktig, Kate? Ja. Major? Ja. På engelsk. Nemlig, fordi at du er ikke norsk. Kan ikke du fortelle litt? Altså, du skal prøve å snakke norsk i dag, det er vi veldig glad for. Og blir det for vanskelig, så oversetter vi litt. Okay. Men du er jo ikke norsk. Nei. Kan du fortelle litt om deg selv? Ja, ja. Ja, jeg kommer fra England. Og da jeg var kanskje 16 år gammel, jeg gikk til Billy Graham Rally i England. And, da jeg var kjent med Jesus. Ja. Og så da jeg begynte en lang vei med Jesus, og da jeg var kanskje 30 år, jeg måtte mannen min, vi skal måtte han lesenere. Ja. Og for 3 år siden vi flyttet til Norge. Mm. Ja. Så på 3 år har du lært deg så god norsk, det er utrolig bra. Vel, jeg prøver, men jeg er ikke så flink. Det er kjempebra. Ja. Jeg har lyst til å spørre deg også det samme spørsmålet som Arild fikk i sted. Og det er, du slipper ikke unna. Nei, alle må gjennom den også. Og hva Bibelen betyr for deg, Kate? Ja, vel, Jesus er først og fremst i mitt liv. Og... jeg ønsker til å kjenne han bedre, så jeg prøver til å lese Bibelen nesten hver dag. Fordi det er det grunn av min liv, min hele liv. Og også da vi kommer til vanskelige situasjoner
innimellom i mitt liv. Vi kan ta gode råd fra Bibelen. Ja. Så Bibelen blir en sånn håndbok på en måte? En bok du tar med seg uansett? Ja. Glede og sorg? Ja. Ja. Det er godt å ha en sånn bok med seg og lese i den hver dag. Nå har vi fått høre fra forskjellige måter å gjøre det på. Ja. Men det er daglig mat, da. Daglig mat. Ja, daglig selvfølgelig. Mat. Ja. Hun har en annen bok med her. Det er ikke Bibelen. Nei, nei, det er litt tynnere. Ja, det er litt tynnere. Men det har litt med at en av dine oppgaver i Jesus Nett har med kontakten med forlag eller boksalg å gjøre. Og du har jo mye med administrasjon i Jesus Nett. Ja. Og på nettsida så er det en knapp som heter butikk. Ja. Det går an å kjøpe. Ja. Men hva kan du kjøpe den i dag? Ja? Din bok. Det er som heter Veien hjem. Og det kommer fra Proklame Media, forlag. Og det er en veldig liten bok, men de har tre testimony fra forskjellige mennesker i Norge. Og de forteller deres testimony om hvordan de møtte Jesus, og hva de betyr til ham. Og også de snakker mye om hvor Jesus hjelper dem til å snu den livet helt rundt. Ja. Så det er en fantastisk bok. Og den boken, den er jo også Rolf Ruud sin anbefaling i dag. Det var han som kom med boka og sa den håper jeg at dere kan anbefale. Og Rolf har også skrevet en liten anbefaling på jesusnett.com om boka, og den koster 50 kroner. Så den håper jeg at mange har lyst på i dag. Det er en bok som Rolf har blitt veldig glad i. For den kan også gis bort, for der er det en veiledning til hvordan du kan bli en kristen. Og de viktigste skrittene rett etterpå at du har blitt en kristen. Veldig enkel innføring i det. Så hvis du lurer litt på hvordan jeg blir en kristen, eller hva skal jeg gjøre nå som jeg nettopp har blitt en kristen, så er det en veldig fin bok å både lese eller gi bort. 50 kroner. Ja. Vi har to anbefalinger i dag. Det pleier vi jo egentlig ikke å ha, men det har vi. Og det er også en CD som Rolf Ruud, da grunnleggeren av Jesusnett, han er så veldig glad i den, og det er pappaen min også. Og det er Åge Samuelsen sin CD. De har laget en samle-CD for Åge Samuelsen, altså 100 år, 100-årsjubileum, og der er alle de, altså 100 sanger med han, og det er altså med han, live. Fire CD-er. Fire CD-er den pakka, den selger vi på tilbud i dag til 200 kroner. Og det er jo sånn at noen elsker det, og noen elsker det ikke. Hjemme hos oss er det sånn at pappaen min, han elsker å høre det, men da må ikke moren min være i nærheten. Smaken er jo veldig forskjellig. Men det er også dagens anbefaling fra oss og fra Rolf Ruud. Altså Åge Samuelsen, 100 år, fire CD-er en pakke. Tydelige tekster. Tydelige tekster, 200 kroner, tilbud i dag. Ring inn på Jesusnett sitt telefonnummer, som kommer opp, og det er et telefonnummer som heter 47 26 83 38, og da får du snakke med Thomas, hyggelig fyr, eller du kan gå inn på jesusnett.com og bestille det der. Det er veldig spennende med disse bøkene og CD-ene vi har, og man får påfyll på det også ved siden av å lese Bibelen. Det er noe med den musikkdelen. Men du, vi skal gå litt videre, skal vi ikke det, Helge? Jeg må nesten spørre dere alle. Nå må jeg spørre dere alle, fordi det finnes mange internetsider, kristne internetsider. Hva er det som er spesielt? Hva synes dere er spesielt med Jesusnett sin internetside? Skiller den seg ut? Ja. Ja. Ja vel, altså, først og fremst vil jeg si at vi er stolt av internettsiden Jesusnett. Vi er stolt av det som den visionære Rolf fikk satt i gang, og vi er stolt av å få være med og drive det videre. Det som en ting som er veldig spesielt med nettsiden, det er at du kan sende inn spørsmål og få svar.
På alt du lurer på? På alt du lurer på. Ja. Så du har, mulighet til å få direkte svar på den. Så det er det vel så vidt som jeg har fått høre, ikke så mange andre som har. Så jeg tror det er veldig spesielt for nettsida vår. Mm. Er det noen andre ting? Det er jo mange ting som jeg synes er bra med siden. Vi jobber jo nå med at den skal bli enda bedre sånn layout-messig, så det skjer ting hele tiden. Men innholdet, der har vi også spørsmål og svar, og man har også søndagstekster. Og det er jo kanskje noe man synes er rart at jeg synes er bra, men det er noe prester. Hva betyr det, søndagstekster? Ja, det er også vi spør forskjellig om å skrive litt om søndagens tekst, som er i den norske kirke. Og det kommer ut tirsdag eller onsdag. Ja, for det er en spesiell tekst hver søndag, som det ofte prekes om i gudstjenester og i kirkene rundt omkring. Mm. Og det kan jo være til inspirasjon for de som skal holde tale i kirker, hvis de da bruker denne rekken. Og det er også oppbyggelse for oss, for det er såpass kort at det kan være godt å få med. Og Arild, det er jo du som legger ut disse tekstene og får det fra alle disse flotte menneskene som skriver. Ja, det er faktisk veldig spennende. For man blir kjent med navnene, og så har man kanskje en gang iblant et møte der vi en fest for Jesusnett, og så treffer man mange mennesker, og så ser man, aha, det er ansiktet bak navnet som har skrevet søndagens tekst. Så ja, det er viktig som sies at det er en ressurs for både den menige mann som vil lese, ha en liten andakt for seg selv med å lese søndagens tekst og få en liten andakt, og det er også en ressurs for forkyndere som vil forberede seg til søndagen. Ja. Jevnlig bibellesning for å bli kjent med Jesus. Ja. Mm. Ja, jeg tror at... Ja, ja, jeg tror vi må holde det litt til. Mm. Men vi skal si takk til deg, Arild. De som vil bli mer kjent med deg, de kan jo gå inn på internetsiden, for der er du engasjert. Og du har sansen på Jesusnett. Ja. Du er der, og da må flere bli kjent med Arild gjennom siden. Men takk for at du kom. Takk selv. Til neste gang. Vi ses igjen. Og så skal vi fortsette å ha besøk av deg, Kate. Ja, nå har vi fått en ny gjest inn i studio. Vi har fått med oss Ed Major. Velkommen. Takk. Og da forstår kanskje flere at her kommer mannen din inn, Kate. De er gift. Ja, de er gift. Ja. Og nå er det jo sånn at du er brittisk, men du er amerikansk. Ja. Og du skal få lov til å snakke litt engelsk, faktisk. Ja, jeg skal snakke engelsk i kveld. Ja. Litt engelsk i kveld. Ja. Og Ed, kan ikke du fortelle litt om deg selv, så seerne kan bli kjent med deg? Ja. I became a Christian 20 years ago. Jeg ble kristen for 20 år siden. Ja. And about 4 years after becoming a Christian, I was in full-time ministry. 4 år etterpå så var jeg i full tjeneste. I've lived in Europe since 1998. Bodde i Europa siden 1998. Yeah, serving the Lord as a missionary. Tjent Herren som misjonær. Yeah. I've lived in Austria, Czech Republic, England. Bodde i Østerrike, Tsjekkia, England. Now Norway. Yeah. Og Norge. So yeah, we moved here 3 years ago to serve the Lord. Kom hit for 3 år siden for å tjene Herren. So yeah, I'm a Bible teacher. I've taught the Bible for a long time, and I love the Bible. It's great. En bibellærer og har undervist i Bibelen i lenge. Ja. Det er fantastisk. Ja, fantastisk. Ja, jeg hører jo at du er veldig glad i Bibelen, men hva betyr Bibelen for deg, Ed? Wow, that's a very big question. Det er et stort spørsmål. Yeah. Well, Paul wrote in 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17 that... Paul skrev i... 2 Timothy 3, 16. Andre Timoteus 3:16. That scripture is the word of God and that it's profitable for teaching and doctrine and correcting. At skriften er Guds ord og at den tjener til å
undervise i og er læreren. And that it's everything we need to serve God. At det er alt vi trenger for å tjene Herren. So everything we need to know Jesus, to serve Jesus, is in the Bible. Alt vi trenger til å kjenne Jesus og tjene Jesus, det finnes i Bibelen. And one of the reasons why I love the Bible is because every time I study it, I learn new things. En av grunnene til at jeg liker Bibelen at hver gang vi studerer den, så lærer vi nye ting. Because the Bible is so rich and so deep. For den så rik og dyp. Mm. Yeah. Mm. Det var svaret fra en bibelskolelærer. Ja. Ja. I better have some good answers. Yeah. Men dette er altså, nå sitter vi med to nye medarbeidere i Jesusnett. Og det er, grunnen er at Jesusnett, og nå snakker jeg til deg som leder av Jesusnett, at Jesusnett prøver å satse. Ja. Jesusnett vil noe mer enn det de har gjort. Ja. Stemmer det? Det stemmer. Vi er i ferd med å jobbe videre med det som Rolf Ruud fikk visjon om en gang og startet med. Det målet for Jesusnett, det er å være et ressurssted for alle som ønsker å få mer kunnskap om troen på Jesus og det å få næring til livet. Hvor mange er alle? Det er alle mennesker som er interessert i hele verden, faktisk. Oi, så Jesusene tenker hele verden? Jesusene tenker hele verden. Er det derfor de har kommet? Ja, derfor har de kommet. De har blitt kalt i Norge som misjonærer, og så har de havnet hos oss, og det er vi veldig takknemlige for. Eller, det er ikke en tilfeldighet, men en gudfeldighet, sier man. Men vi takker veldig for at Gud sendte dere. Og det er jo sånn at det vi jobber med nå skjer det mye. Og vi har jo lyst til å fortelle dere om hva som skjer. Hva vil dere med nettsiden, for eksempel? Nå har vi så heldig at nå har vi en kristen-koreansk dame. Vi har en webleder som jobber med designet nå. Fordi at vi må kanskje bli litt friskere for at man får lyst til å gå inn. Det er det første vi gjør nå. Og så jobber vi med at det skal være mulighet til å få det både på norsk og engelsk. For det er sånn at hvis med våre nye landsmenn eller andre vi møter i Norge, er det mange som har forskjellig språk. Og har du lest en god artikkel, noe du gjerne vil dele med noen som ikke kan norsk, så er da målet til Jesusnett nå, fremover, det er at det skal være både på norsk og engelsk. Og vi har allerede fått oversetter og er i gang, men det er jo en prosess. Men Helge, du har visjoner om at vi skal ikke bare på engelsk, du vil at vi skal ha enda flere språk, Helge? Hvis vi skal være et ressurssenter for mange, eller alle som du sier, så er det jo mange språk vi må dekke. Mm. Og jeg tror det finnes mange både hjemvendte misjonærer, andre som kan undervise på swahili, på urdu, på mange forskjellige språk, og lage andakter og undervisning. Og så går det an å legge ut på internett, og så kan misjonærer bruke det der de er. Ja. Vi ønsker å være et ressurssenter for kristne over hele verden, egentlig. Ja, og det er jo sånn at, som du sier, misjonærer, det kan jo like gjerne være at man blir kjent med noen fra Thailand eller et annet land som ikke kan så godt engelsk. Og vi på sikt da får på det språket, så kan man også lese det. Selv i Norge, misjon behøver ikke være et annet land. Men Ed, du har begynt å jobbe med redigering. Ja. Redigering, ja. Ja, I do the video editing. Hva skal det brukes til? Well, we're gonna in the future we hope to create our own videos to disciple people and to teach people the Bible. I framtiden så ønsker vi også lage våre egne videoer og undervise folk i Bibelen. Yeah. Yeah. But now I'm gonna be doing a lot of the editing of the programs for Jesusnet to put them onto the website. Nå prøver vi å redigere for å lage videoene om til å sette på nettsiden. Hva vil man med disse programmene på nettsiden? Altså, vi vil jo gjerne at det skal være en ressurs som man kan bruke for eksempel til andakt eller til en ungdomsgruppe. Eller, man trenger, og så kan man gå der og finne ting man trenger hvor som helst. Og vi jobber også med lydfiler nå, og jeg synes det er veldig ordentlig å sitte i bilen og høre lyden, ja, så da kan du høre andakten. Det har vi allerede noe ute, men det kommer mer på det også, og det
om du er svaksynt eller om du bare er lat, sånn som meg, med å like å høre i stedet for å lese, så er jo også det en fin ting som Gud har lagt i oss at vi skal jobbe med. Så det er mange ting som skjer, Helge. Det er en annen ting som dere bygger ut, og det er jo en butikk. Ja. Der er du inne i bildet. Hva skjer med det? Well, vi håper til utviklende resurs vi har i Jesusnet. Så vi allerede har for mange år bøkene, eller CD. Men vi håper vi kan selge litt mer smykker som kommer fra England. Med smykker spesielt med en bibelvers på, kanskje en armband med bibelvers. Eller handverker med salve. Også vi håper til å introduce ny kort med bibelvers. Men vi er og også med handverker. Så vi håper vi kan ha litt mer på vår butikk med kristne ting. For gave eller andre ting. Det blir kanskje litt inntekt, men det er ikke det som er poenget. Poenget er å være en ressurs der også. Jeg må bare, vi skal høre på en musikk nå hvert øyeblikk, men jeg må bare spørre et lite spørsmål til lederen. Fordi nå vil Jesusnett veldig mye over hele verden. Dette må koste mye penger. Hvordan skal dere klare det? Ja, det er jo sånn at vi i Jesusnett, vi har vel aldri vært aktive med å jobbe med å få mange givere, men vi har jo noen givere, og nå må vi faktisk gå snakke med folk om de vil være med og støtte oss, fordi det å ha en fast givertjeneste også til oss, ser vi er viktig for å kunne gjøre det som ble lagt på Rolf den gangen, og som igjen har blitt lagt på oss. Så nå går det rundt og snakker med folk? Så nå er vi i gang med å snakke med folk. Og vi er litt ydmyke der, Helge, fordi at det er litt ny situasjon for oss. Ja, men det er flott. Men samtidig jobber vi for å hente inn inntekter selv også. Ja, vi snakker om å være på nett med Jesus i dag. Og vi snakker rett og slett om hva Jesusnett er og hva Jesusnett gjør. Og om bønn og Bibel. Og vi har fått mye spørsmål i det siste om hva gjør dere egentlig, og hva er Jesusnett? Og det gir vi litt svar på i dag, og jeg håper at det er mye at dere har fått mye nytt å tenke på, og vi skal snakke mer om bønn nå. For det som var spennende når vi begynte å jobbe med de visjonene som Rolf har fått, og som vi har fått med Jesusnett, så kom det opp en ting i styret med Arild, som var her tidligere i dag, og han sa at før vi tenker på penger, så må vi begynne å be. Og han sa, jeg tror vi skal begynne med 24 timers bønn. Og det var veldig interessant. Det har jeg aldri tenkt på før, må jeg bare innrømme. Og da har vi også fått en bønneleder, Ed. Du har blitt bønnelederen i Jesusnett. Yes. Og hva mener vi med 24 timers bønn? Yes, yes. I've been asked to organize 24 hours around-the-clock prayer time. Jeg blir bedt om å organisere 24 timers bønn. I think all of us felt it was Jesusnet was moving to a new level and we needed to pray. Jesusnet er i ferd med å gå til et nytt nivå, ja. Og alle følte at vi trengte å be. Yes, we want Jesusnet to be launched through prayer, not ourselves. Vi følte at Jesusnet trengte å bli løst ut gjennom bønn, og ikke gjennom oss selv. And so we need God to bless and to provide. Så vi trenger at Jesus velsigner og gir. So we've asked many people around the world if they could pray for Jesusnet every Tuesday, 24 hours. Så vi har bedt folk rundt omkring i verden om å be for Jesusnet hver eneste tirsdag i 24 timer. Yep. So we have people praying in China, we have people praying in England, we have people praying in Norway, we have people praying in America, for example. Så vi har for eksempel folk som ber i Kina, England, Norge, USA. And so we have people praying for Jesusnet and for their cities, not just Jesusnet, but for their cities, for people to become Christians 24 hours. Så vi har folk som ber
for Jesusnett og for deres eget lokale område, da, for deres by, for at folk skal komme til tro. Yeah. And plus, as the staff of Jesusnett, we pray regularly together as well. Også staben i Jesusnett ber jevnlig. I think we've all learned how important prayer is, haven't we? Vi har alle lært hvor viktig bønn er. Yeah. So. Ja, det er spennende, og det er jo sånn at noen har lange lister og har vanlige bønnerutiner som de følger, og andre så er det ganske uvant å tenke at man skal be på en spesiell tid. Og jeg tror når Gud minner oss om sånne bønneaksjoner, så kan vi ransake oss selv litt og se hvor er jeg i forhold til bønn, og det måtte jeg gjøre når jeg skulle begynne å sette meg på tid. Da har vi begynt å fylle opp tirsdager, målet er å fylle opp alle dager, men når kan egentlig jeg be, og hvor lenge skal man be? Skal man be 5 minutter? Og det er masse spørsmål rundt dette her, Helge. Dette med bønn. Og Ed, hva betyr bønn for deg? Hva betyr bønn? Oh, wow. Well, bønn is power. Bønn is prayer is connection with God. Bønn er kraft. Bønn er å knytte seg til Gud. Prayer is a relationship. Det er et forhold. Just like I talk with my wife, just like I talk with you. Akkurat som jeg snakker med kona mi eller dere. We people have to talk together to have a relationship. Vi må snakke sammen for å ha et forhold. And one of the most important things to God is a relationship with you and I. Og det viktigste for Gud er jo å ha et forhold til oss. So that happens through prayer. Og det skjer gjennom bønn. Jeg skjønner at du har veldig mye du kan si om bønn, fordi at når jeg ba deg lage en liten artikkel, så har du laget også 7 sider ganger 4, og det betyr jo at du har jo litt, så funnet ut det blir en av de første lydfilene vi har etter hvert. Men artiklen kommer ut om en liten stund, den driver og blir oversatt nå. Men det betyr jo at du brenner for bønn da, Ed. You're on fire for prayer. Yeah. Yes, well, Kate and I, my wife and I pray together every day. Min kone og jeg ber sammen hver dag. And we have found that when we pray regularly and trust God according to his word, God promises to answer prayer. It's a powerful truth. It's a powerful thing. Og vi har sett at når vi ber til Gud og stoler på han, så er det løfte knyttet til bønn. Og det er noe kraftfullt gjennom det. I mean, if you go through the New Testament and you look at all the promises that God gives in his word about prayer. It's incredible. Når du går gjennom Nytestamentet og du ser alle løftene som er knyttet til ber, så er det helt utrolig. Yeah, I mean, Jesus says in Mark 11, verse 24, he says, anything you ask in my name, believing, you will have the things you ask of. Jesus sier selv i Markus 11, 24, at be om hva dere vil, og dere skal vite at dere har det dere bedt om. If we take that promise at face value, that should revolutionize our prayer life. Hvis vi tar det løftet, så vil det revolusjonere vårt bønneliv. Vi må prate litt mer med deg etterpå om bønn. Og det trenger vi alle å dykke litt mer ned i. Kan ikke vi bare minne om de bøkene? Ja. Fort, det er også Veien hjem, dagens anbefaling, 50 kroner for den. En viktig bok som Rolf har anbefalt, som står på nettstedet. For deg som nylig er kristen. Ja. Og så har vi da samle-CD-en til Åge Samuelsen til 200 kroner, 4 CD-er. Det er dagens anbefaling fra oss og fra Rolf Ruud. Da er vi tilbake her i studio, og vi snakker om å være på nett. Jeg sier nett hele tiden, ja, så nett med Jesus i dag, og vi har snakket mye om Jesusnett. Ja, det er en god huskeregel, altså. Ja. Jesusnett vil at du skal være på nett med Jesus. Ja. Var ikke det godt sagt? Ja, det er veldig godt sagt. Var ikke meningen å avbryte meg? Nei, skjønner jeg. Men en av de måtene vi kan være på nett med Jesus på, det er i forhold til bønn. Og vi har vært inne på det, og Gud har mint oss på vi som da jobber nå videre med Jesusnett, at vi må be. Vi må be mer, og nå vil han at vi skal be 24 timer i døgnet. Og
Vi har begynt med tirsdager å fylle opp den, og er det noen som har lyst til å være med på det, så kan dere jo også bare sende en mail inn til jesusnett@nordmisjon.no. Det går an, hvis man har lyst til å være med. Det er ikke noe sånn at dette er bare folk som kjenner Jesusnett godt. Alle er velkommen til å være med og be. Men vi skal snakke mer om bønn, fordi bønn er viktig. Og Ed, du er en sånn bønnemann. I hvert fall har tålmodighet til bønn, og jeg tenker at vi må vel kanskje begynne et sted, men det er mange som lurer på, hvordan greier man å be så lenge? Så lenge? Lenge? Ja, så long time. What, you mean 24 hours? Or are we back to the 24 hours? Ja, for det er noen som sier, man greier kanskje 5 minutter, men så hører man om folk som ber, altså 1 og 2 timer, hvordan greier man egentlig det? Noen ber 2 timer? Ja. Well, no, we're not asking anybody to pray for 2 hours, but we're asking them to pray during a certain period of time. Ja. So that we know that prayer is going up to God the whole 24 hours. Ja. Vi ber ikke noen om å be 2 timer, men vi prøver å fylle 24 timer med mange mennesker. Ja. Now, of course, if someone wants to pray for 2 hours, that's great. I mean, we encourage to pray a long time. Hvis noen vil be 2 timer, så er det flott, ja. We see Jesus getting up very early in the morning to pray. He gave us a very good example, didn't he? Jesus ga et godt eksempel. Han stod tidlig opp og ba. Yeah. Men noen ber lenge, og noen ber kort. Some pray long, for a long time. Yeah. Some pray for a short time. Who's the best? Well, I... Hvem er best? Er det noen bedre kristne og noen dårligere kristne? Well, I like what Jesus said in Matthew 6, I believe. He said, short, direct prayers are better than long prayers that are just talk, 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 talk. Where? Matthew chapter 6, verse 7. Matteus 6, 7. Or 8. Så sa Jesus at han likte bedre de korte, konsise, enn de lange, ordrike bønnene. Yeah, God wants real, sincere prayers. Han vil ha ekte bønner. I'm not saying that that's an excuse now to just pray only for 5 minutes a day. Jeg sier ikke at det er en unnskyldning for bare be 5 minutter om dagen. But I'm saying, you know, there's probably people who pray really long, but their prayers are meaningless compared to the person who prays shorter, and it's very sincere, and it's very direct to God. Men jeg sier at det kan være noen som ber veldig lenge, men bønnene er innholdsløse i forhold til de som ber kort tid og er veldig presise i bønnene sine. For noen så kan jo bønn være veldig ukjent. Hvem er det vi ber til? Great question. Flott spørsmål. Yeah. I like going back to Matthew 6 and Jesus' example of prayer. Jeg vil gjerne gå tilbake til Matteus 6 igjen og ha Jesu eksempel i bønn. I believe it's in Matthew chapter 6 verse 10 where Jesus starts his example on prayer. The disciples asked him, how should we pray? Jesus says, this is how you should pray. And he starts, our Father. Jesus, disciplene spør Jesus her i Matteus 6, hvordan skal vi be? Og Jesus lærer dem å be og begynne med vår far. Yeah. I mean, that's very powerful if you consider the titles Jesus could have used for God. Det er ganske flott når du tenker på de titlene Jesus kunne brukt om Gud. He could have used our master, our lord, our king, but he chose to use our father. Han kunne brukt mester, herre, konge, men han valgte å bruke far. Because Jesus wanted us to know that when we pray, we're not coming to just a king, we're not just coming just to our master, we're coming to our daddy. Jesus vil at vi skal vite at når vi ber, så kommer vi ikke bare til en konge eller til en mester, men vi kommer til faren vår. And, you know, that means then we're coming to a father who cares, he has a loving relationship with us, as a father should with his children. Vi kommer til en far som har et kjærlig forhold til barna sine. Jesus says in, I think it's in Matthew 7, he says, if you being evil can give good gifts to your children, how much more can your heavenly father give good gifts to those who pray to him? Matthew. Chapter 7, verse 7, yeah. Something. Matteus 7, ja. Så, 11. Sier Jesus, dere som er onde, når dere som er onde vet å gi barna deres gode gaver, hvor mye mer vil ikke da deres himmelske far gi dere det trenger?
So we need to know that we're praying to a loving father. Så vi trenger å vite at vi ber til en kjærlig far. Who also happens to be the creator of the universe. Som tilfeldigvis universets skaper. So when we pray, we can trust that he has the power and the ability to answer our prayers. Så når vi ber, så kan vi stole på at han har kraften til å svare på bønnene våre. And because he's our father, he's also willing to answer our prayers. Og fordi han far, vår far, så han også villig til å svare på bønnene våre. Men svarer Gud alltid på bønnene? Yes, but sometimes it's no. Ja, han svarer alltid, men noen ganger det nei. Again, go to the word of God again. You know, John writes, the Apostle John, and I think it's in 1 John chapter 5, verse 13, he says, we can be confident of this, that when we pray anything according to his will, that he hears our prayer, and that we will have the things that we ask of. Oi, first Johannes. Dette må vi lese, tror jeg, for det var litt spennende. Verse 13, verse 14. First Johannes 5, vers 14. 14 og 15. Der står det, og dette er vår frimodige tillit til han, at han hører oss når vi ber om noe som er etter hans vilje. Som er etter hans vilje. Mm. Og når vi vet at han hører oss, hva vi enn ber om, så vet vi at vi allerede har det vi har bedt ham om. And there's another verse, I think it's Psalm 84, verse 11, where it says that he will withhold no good thing for those who walk uprightly. Salme 84, så står det også at han holder ikke noe av det gode tilbake for den som vandrer rettferdig. So we don't have to worry about whether God wants to answer our prayer or can answer our prayer. He can do all those things. Vi trenger ikke bekymre oss om han kan eller vil svare bønnene våre. Han kan det. Yeah. But there are times where God says no because it's not what's right for us. Men det tider hvor Gud sier nei fordi det ikke rett for oss. James adds that in James chapter 4 verse 4, I don't have this verse memorized, but he basically says, you know, you pray, you ask, but you don't receive because you ask to spend everything on yourself. I Jakob 4:4 så står det at dere ber, men dere ber galt, for dere vil sløse det bort i nytelse. So really our focus in prayer shouldn't be selfish. Så fokuset vårt i bønn skal ikke være selvsentrert eller egoistisk. We can be very confident that God will answer all of our prayers if they're according to his will and for his glory. Vi kan være stole på at han svarer på bønnene våre og gir oss det vi ber om hvis det etter hans vilje. And I think the next good question would be, well, how do I know I'm praying according to his will? Så det neste gode spørsmålet som du skal stille da, jeg rekker ikke å spørre. Nei, hvordan vet vi at det etter hans vilje? And I think the answer is very simple. I always use his word when I pray. Jeg tror svaret ganske enkelt. Jeg bruker alltid Guds ord når jeg ber. Yeah. Because the word of God is his will. Fordi Guds ord hans vilje. So if I'm praying for somebody to become a Christian. Så hvis jeg ber om at noen skal bli kristne. I remind God, quote remind, I remind God of the verses in the Bible that says he desires none to perish and all to come to repentance. Så minner jeg Gud om det som står i hans ord om at Gud ønsker at ingen skal gå fortapt. I pray men lære sannheten å kjenne. I pray God, you say in your word that you desire all people to be saved and come to the knowledge of the truth. Jeg ber til Gud at du har sagt i ditt ord at du vil at ingen skal gå fortapt, men lære sannheten å kjenne. So, and I then can be very confident that I'm praying according to God's will. Da kan jeg være veldig stole på at jeg ber etter hans vilje. And then of course, then the Apostle John says that since I'm praying according to his will, I know he hears and will have the prayer, the answer to that prayer. Og da vet jeg, ifølge Jakob, at han hører bønnen og vil svare den deretter. But of course, the Bible also teaches perseverance in prayer, doesn't it? Og så underviser Bibelen også i utholdenhet. Utholdenhet i bønn, ja. Nå er det sånn at Ed Major, som vi har hatt med oss i studio, nå har han gått, men
det kan få møte han mer, Helge. Det skjer jo litt mer i forhold til Ed nå. I forhold til bønn. Han gir seg ikke med bønn, altså. Han skulle jo vært her mye lenger. Ja. Det er jo mye mer å snakke om bønn. Ja. Og det skal han. Det skal han, men ikke i dag. Nei. Men vi lager jo en serie på bønn. Og det er trygg tro som mange kjenner til, av de av dere som følger med på Jesusnett. Ja. Og der skal vi ha en serie på engelsk med oversettelse, der Ed Major snakker om bønn i flere programmer. Ja, og vi jobber jo nå med det, og det programmet det kommer til våren, og vi får også mer på nettstedet om det. Så det er bare til å følge med. Vi har veldig tro på mer undervisning om bønn. Bønn og Bibel. Ja. Og det er de to tingene som vi kommer til å fokusere på og ha litt undervisning om nå fremover til våren. Ja. Og vi ønsker jo at dette skal være noe som vi kan gi ut til så mange som mulig gjennom TV og internett. Mm. Og at det er tilgjengelig for dere til enhver tid. Og det ønsker vi egentlig at det skal bli enda mer tilgjengelig fremover. Ja. Og det er visjonen vår. Det er visjonen vår. Sånn at enten det er bibelgrupper eller menigheter eller foreninger som ønsker mer solid undervisning om ulike temaer, så ønsker vi at Jesusnett skal kunne gi det til dere gratis. Ja. Så er det mange andre grupper som trenger ressurser. Ja, det er jo sånn at vi har jobbet med ett ungdomsprogram, og vi ser jo at vi trenger mer på norsk i hvert fall når det gjelder ungdom. Ung, det ligger ute på YouTube, det kan finne der. Du kan gå på Jesus-nettsiden på Ung, og der finner du også oppskriften og alt, så det ligger der. Etter hvert så kommer disse dramastykkene, som vi også skal få smakebit på litt senere i dag. Vi fikk lov til, fikk rettigheter til å oversette det, og det også skal komme ut som en ressurs som kan brukes for ungdom og for voksne også. For her er det mye bra å hente, Helge. Litt senere i dag? Ja, vil du at vi skal se den med en gang? Da, altså, hvis du sier at vi kan få se dramastykket, så synes jeg vi kan se det med en gang. Ja. Ja. Fordi det er jo faktisk et dramastykke som handler om bønn. Det handler om bønn. Og det passer jo å ha det nå, for vi har akkurat snakket om bønn. Dette dramastykket, det er noen gutter som driver i England, vel, som heter Skit Guys, som har laget. Det er Helge som har fått rettighet til å oversette det, og vi har spilt inn med noen av ungdommene våre. Så nå kan dere sette dere ned og høre om bønn. Vær så god. Jeg har et levende, aktivt bønneliv. Daglig. Jeg liker å kommunisere med Gud. Legger meg under den varme dyna, så begynner jeg å prate med Gud. Ja, Gud. Prater om alt mulig. Jeg blir tøff bare av å tenke på det. Der ligger jeg. Ber om alt jeg trenger hjelp til. Og han hører meg. Hvor var jeg? Effektiviteten i bønn henger sammen med din kroppsstilling. Derfor skal bena dine si... Gud, hjelp meg! Amen! Det er i perioder jeg ikke snakker med Gud. Det er jo ikke Guds feil. Det er jo min feil. Jeg er bare for opptatt. Så når jeg først ber til Gud, så prøver jeg å imponere ham litt, gi ham et lite show, for å vise hvor jeg elsker ham. Så, du får bare unnskylde meg et lite øyeblikk mens jeg snakker med Gud. O himmelske Fader, o himmelske Fader! Løft meg opp mot ditt herlighets åsyn. Hvordan du, din brune ku, min sjel vederkveges. Kan jeg just gripe en liten flik av hvem du er? Så ruggende, vuggende, ta din håre fatt. Jeg vil bli brukt av deg, Gud. Jeg vil være salt og lys, og lys og salt og sus og lalt. Pepper, organo, pepperoni og olje og bitte små. Thank you.
Når jeg vil sette i gang å be, så er det noen ting jeg tenker spesielt på. Det er utrolig kult at Gud er sånn som julenissen. Han gir oss de tingene vi ønsker oss, og derfor så lager jeg lister. På min liste står det for tiden 745 punkter eller ønsker. Så når jeg ber til Gud, så høres det omtrent slik ut. Jeg bare ber kjapt nå. La meg se. Mamma, hun står øverst på listen, så da ber jeg for henne nå. Kjære himmelske far, jeg bare løfter opp for deg denne fantastiske jorden Saltama, som jeg er så utrolig heldig å ha til mor. Og jeg takker deg, og jeg vet at jeg er kalt til å vise henne respekt, og jeg vil vise det. Men det er noen ting hun virkelig trenger. Og kjære far, det er å slutte å mase. Gud, hun maser, og hun vet ikke hvordan hun skal slutte å stoppe. Derfor, Gud, kan du bare gjøre henne stum. Bare for en dag. Ikke noe varig, altså. Ikke skade henne eller noe. Jeg er glad i henne. Men bare gjør henne stum. Bare ta den der store Gud-fjernkontrollen din og trykk på mute-knappen på hennes kanal. Det ville vært flott. Amen. Sånn ble jeg for de 744 andre ønskene på min liste. Gud, du er virkelig større enn alt annet denne verden her har å tilby. Og jeg gleder meg så til du kommer tilbake. Men før det, så bare hjelp meg å leve hver eneste dag som jeg går hånd i hånd med deg. Og Gud, du ser at det er så mye som jeg trenger, og så er det mange ting som jeg ønsker meg. Og det er så lett å blande de her tingene sammen. Men Gud, hjelp meg til å stole på at du vil gi meg det jeg trenger. Og når jeg får det som jeg ønsker meg av deg, så hjelp meg til å være takknemlig. Og Gud, jeg gjør så mange feil, og jeg er så lei meg for det. Men jeg takker deg for din tilgivelse, og at du tilgir, og det tar jeg ikke for gitt. Og Gud, når jeg starter den dagen her, så blir jeg minnet på at det finnes så mange fristelser som ikke er bra for meg, som denne verden her kommer med. Og Gud, hjelp meg til å ikke snuble og falle så mye. Og Gud, hjelp meg til hver dag å ære og tilbe deg i alt det jeg er og gjør. Amen. Ja, som du så var dette en smakebit av dramastykkene fra UNG, Ungdom nærmere Gud. Og det er noen av de ressursene som vi ønsker at alle skal ha muligheten til å bruke, uansett hvor man er. Og det kan hjelpe til en ungdomsgruppe, det å begynne å starte og snakke om bønn. Eller å undervise om bønn, så kan dette kan starte en god dialog, Helge. Ja, så jeg synes det er humor også, da. Humor hjelper. Det var jo selvfølgelig mye tull om bønn. Ja. Og det er jo mange oppfatninger av bønn som er feil. Og det er, spesielt ungdom kan liksom, med humor få hjelp til å snakke om hva bønn egentlig er. Mm. Sånn som hun som ba til slutt her. Ba faktisk en bønn som er ekte fra hjertet. Og det, det er mange slike ressurser som Jesusnett har. I samarbeid med Visjon Norge har vi utviklet mye, og vil gjerne utvikle mer. Og det er så enkelt å bruke internett. Og det kan brukes over hele verden. Og enten det er en ungdomsgruppe, eller en barnegruppe, eller det er en menighet som trenger undervisning, så er det så mye stoff som ligger klart, og som kan deles ut gratis. Det er også mange menigheter eller bedehus som også ikke har muligheten til å få besøk av en forkynner. Da kan de slå på internett, og rett og slett få tilgang til god forkynnelse allerede der. Mm. Ja, det ligger mange taler ute allerede, i lydfiler. Ja. Mm. Ja, Helge, det er jo veldig mye som skjer, og det er jo mange programmer som er laget. Vi var inne så vidt på Trygg Tro, og det er jo et av de første programmene som Jesusnett begynte med. Sanglede var det første, og så kom Trygg Tro. Ja, og det, vi har mange Trygg Tro-programmer, og det er ganske mange år vi har laget Trygg Tro. Vi har også prøvd å lage kortere Trygg Tro-programmer som har vært i 10 minutter, og jeg bruker det selv i min bibelgruppe nå. Mm. Og vi ser på 10 minutter av undervisning og samtale om et tema, så snakker vi om det etterpå. Ja.
Så spesielt den vi lagde om da kom Jesus. Mm. Veldig greit å se på en samtale. Ja. Og så snakke om det etterpå. Mm. Så det er veldig effektivt altså, når man har et multimedia-verktøy på den måten. Fordi det er noe med at den første kristne menighet, og dette har vi snakket om i Jesusnett før, den første kristne menighet, de samlet seg i hjemmene, og så var de på tempelplassen. Og det er to steder som var veldig ålrett for dem å være, nemlig hjemme hvor de kunne ha nattvær sammen og være sammen med bare kristne, og høre undervisning og bli styrket i bønn. Og så dro de ut på tempelplassen, for der var masse folk som ikke trodde på Jesus, som ikke hadde hørt om Jesus, og der var de og viste seg fram og forkynte hvem Jesus var. Og den tempelplassen fantes i Jerusalem, for der var folk, og det var der folk samles. Og i dag så samler folk seg gjennom rundt dataskjermen og TV-skjermen. Der er alle. Og der må vi være med Jesus og med evangeliet. Og det er tempelplassen vår i dag. Så hvis den kristne menigheten skal samle seg, så må den samle seg i kirken og på gudstjenestene. Ja, det må de. Og så må de være på en tempelplass der de vet at det finnes folk. Og i dag så er det på internett og på TV-kanaler. Og mange andre steder også, men i hvert fall der. Ja. Ja, nå skal vi snakke litt mer om tro. Hva tro er. Fordi det er jo derfor vi brenner for Jesus, fordi vi tror på ham. Og tro kan være vanskelig å forstå hva er, Helge. Men i Jesusnett så har vi en visjon. Og den visjonen, den er der, ja. Der fikk du nissen. Ja. Beklager lydmann. Ja, det er helt sånn kan skje. Visjonen for Jesusnett, det er jo at vi ønsker å gi kunnskap om Jesus og kristen tro, men også så flere kan bli frelst og tro på han, for det er jo det vi ønsker. Vi vil gjerne gi kunnskap. Skal du nyse mer? Nei, det går bra. Nå tror jeg. Ja. Okay, ferdig nå. Det er høsten, vet du, Helge. Snart vinter da. Ja, tro. Du sa visjonen var å gi kunnskap om Jesus og kristen tro, ja? Ja. Så flere kan komme til tro på han, og det er visjonen til Jesus. Det er derfor vi sitter her, det er derfor vi er på nett, det er derfor vi vil være en ressurs til så mange menigheter som mulig, for at flere skal komme til tro på han. Og det er ikke nok med kunnskap. Det er ikke nok å vite mye, ha lært mye om Bibelen. Det er kjempebra det, og det er veldig bra å lese Bibelen hver dag og få mye kunnskap om Bibelen og om Jesus, men så skal det føre deg videre til et kjennskap med han som det står om i Bibelen. Kjennskap med han som har skapt verden. Og som vi hørte Ed snakket om i stad, han som vi kan faktisk be til, snakke sammen med. Og han som har lovet å svare bønnene våre, som vi kan ha en samtale med. Verden skaper, verdens dommer, verdens frelser. Og denne kunnskapen som vi ønsker å på en måte legge til rette for, skal altså føre til kjennskap, og den kjennskapen, i det du får kjennskap til Jesus, så begynner vi å snakke om tro. Og da blir jo spørsmålet som du kommer til å spille, hva er det egentlig? Det har du jo allerede spurt om. For tro kan mange kanskje tenke er mye forskjellig, eller tro gjør man når man ikke er helt sikker, kanskje. Men Bibelen tenker noe helt annet om tro. Og vi har et innslag her om Synnøve fra Ung, ja, som har et artig beskrivelse av tro, som hun har liksom googlet. Som man sier når man har gått på internett, og prøver å finne ut hva tro er. Så da skal vi se en av ungdommene våre da, fortelle hva hun tenker om hva tro er. Å tro, hva er egentlig å tro? Mange har typisk overtro. Betyr det at man har for mye tro, eller ettersett undertro, for lite? Kanskje skal vi se hva internett sier om tro? Jeg fant en skikkelig fin side som bare tok det rett på sak. Jeg skal lese for dere.
Ordet tro er meningsløst alene. Det må ha ett objekt. Det går ikke an å si «jeg tror». Altså, hva tror du på da? Hvem tror du på? I kristen sammenheng er selvfølgelig Jesus dette objektet. Og troen er ikke min frelser. Derfor kan ingen bli frelst av tro alene, men Jesus frelser meg. Troen er det verktøy som gjør Jesus virkelig og tilgjengelig. Det er med andre ord det Jesus er, vil, gjorde, skal gjøre og står for, jeg tror på. Jeg stoler på, har tillit til og aksepterer Jesus ved min tro. Ja, selv troen er en gave fra Gud når vi er oppriktige. Bibelen sier så fint om dette med tro i Hebreerne 11:1. Troen er et pant på det vi håper, et bevis for det vi ikke ser. Ja, det var Synnøve det, om tro. Og det er jo en sånn litt artig måte å si det på. Og det bibelverste er veldig ordentlig. Overtro er for mye tro. Ja. Ja, jeg synes det bibelverset hun tar frem er også veldig bra. Og det, hvis du har en bibel hjemme, så kan du slå opp i Hebreerne, Hebreerbrevet 11:1. Der står det noe viktig om tro. Troen er et pant på det vi håper. Et bevis for det vi ikke ser. Og pant er det mange som har i huset sitt, for eksempel. Så har banken tatt pant i huset, eller pant i bilen. Og det er en sånn sikkerhet. Det er en verdi. Det er noe håndfast. Altså, du får ikke lån i en bank hvis du ikke har noe håndfast sikkerhet. Hvis de ikke går, på en måte, så må de få noe tilbake. Ja, pant er noe helt sikkert. Altså, det er noe håndfast. Som et depositum du betaler for å holde av noe, for eksempel. Så det er noe som... Du vet at du får det fordi du har betalt en pant for det, eller du har en kvittering. Det er en sånn pant. Så troen er et pant for det du håper på, altså det som ligger der fremme. Og et bevis for det man ikke ser. Og det, da snakker han om det som ikke er åpenbart for oss ennå, det vi ikke ser som Gud har lovet skal komme eller skal skje, så er den troen vår et bevis på at det er noe der fremme. Og det er mange da som tenker at troen, ja, det er noe du har fått til selv. Men da er det ikke noe bevis eller pant. Det er en egen prestasjon, men troen er faktisk noe du har fått av Gud. Og det er Bibelens vitnesbud. Og det du har, måten du har fått det på er faktisk at Jesus har kommet til deg. Jeg synes, når jeg snakker med mennesker om dette med tro og med Jesus, så kommer jeg alltid tilbake til Johannes evangeliet 1:12. Og jeg synes det er også en veldig grei måte å beskrive tro på, fordi tro har mange synonyme ord. Og Johannes evangeliet i 1:12 sier noe om hva tro er, fordi der sier han at vær den som tok imot ham, altså Jesus, dem gav ham rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Så det å ta imot Jesus er det samme som å tro på han. Den som tok imot Jesus, dem gav han rett til å bli Guds barn, de som tror på han. Så Jesus kommer, og da blir spørsmålet, ta imot Jesus eller ta ikke imot Jesus? Ta imot han, ønsker han velkommen inn, da sier jeg at jeg stoler på han. Så det er tro. Og en annen måte å tenke om tro på er at det er tillit. Og det er ikke noe jeg finner på selv. Og det er noe Jesus planter i meg fordi han viser at han er til å stole på. Og da bygger det seg opp tillit inni meg. Gave fra Gud. Og så i den boka som vi hadde som anbefaling i dag, Veien hjem, den tar jo opp noen som forteller. Der får du jo vitnesbyrd for folk som har oppdaget troen nærmest. Ja. Og blitt overrasket over den. Og så får du også veiledning til hvordan du på en måte kan ta det skrittet i å ta imot Jesus. Hvordan gjør jeg det? Ja. Veldig enkel og god veiledning.
Det kan jo også hjelpe oss til å veilede andre til å ta imot Jesus. Ja, og gi den bort, eller lese den selv, og anbefale andre, eller veilede andre på hvordan man gjør det. Ja, det er jo anbefalingen i dag. Det er 50 kroner for den, og du kan ringe han hyggelige telefonvakten vår, Thomas, på Jesusnett-telefonen, og bestille den, bestille den boka, som kan hjelpe deg til å fortelle om Jesus til andre, eller du kan lese den selv. Og jeg har ikke lest den, Kate har lest den, Rolf har lest den, nå må jeg lese den. Det er viktig. Ja. Helge, tro, har du alltid hatt trodd fra du var liten? Du er jo prestesønn. Det er... Ikke sant? Man tenker at det er prestesønner, og så er du... Prestesønn, ja. Ja, det er det jo. Du, det er... Jeg synes det er... Jeg har alltid trodd. Ja. Og jeg husker jeg tvilte en gang. Plutselig kom tvilen over meg da jeg var 15 år gammel inne på et lager. Og det var en forferdelig opplevelse. Mm. Plutselig tenkte jeg, tenk om ingenting av dette er sant. Det var den verste følelsen jeg noen gang har hatt. En gang så begynte jeg å be som 15-åring, noe jeg sjelden gjorde den gangen, egentlig, for å være helt ærlig. Mm. Jeg begynte å be, altså, Jesus, ta tvilen bort. Og siden den gang har jeg faktisk aldri tvilt. Og det er jo flott for meg. Det er mange som tviler, og det er i og for seg ikke noe galt i det. Og det er helt normalt. Men tro er noe jeg har gjort fra jeg var helt, helt liten, fra jeg ble døpt. Men noen tror at bare voksne kan tro. Ja. Og det er så spennende å se Jesus som snur opp ned på all våre forestillinger om at vi må kunne mye før vi tror, eller vite mye. Eller, og Jesus gikk faktisk litt i rette med fariserne på det der, som hadde satt et sånt skilt over inngangen til Guds rike, bare for voksne. Kom Jesus og satte opp et nytt skilt. Satte et barn mellom fariserne og disiplene og sa at den som ikke blir som et barn, blir som dette barnet, skal ikke komme inn i Guds rike. Så skiltet Jesus satte opp over inngangen til Guds rike er bare for barn. Så dersom ikke du blir som et barn, så kommer du ikke inn i Guds rike. Fordi der handler det om å ta imot. Og er det noen som er flinke til å ta imot ting, så er det barn. Nå snakket vi akkurat om tro og hva tro er, og den CD-en som vi anbefaler i dag, her har jeg notefte faktisk til Åge Samuelsen. Han hadde jo også en stor omvendelse, og min far, han husket han mest fra sånn danseband, så når han spilte inn alle disse kristne sangene, så ville jo han høre de. Og det har jeg i grunn ikke tenkt på før. Han hadde jo også et liv før han ble kristen. Og jeg vet at det er mange som er glad i dansebandmusikk og Åge Samuelsen sanger. Så nå er det samlet i en sånn pakke med fire sånne CD-er. Sånn, og den selger vi for 200 kroner i dag. Hvis det er noe som kunne være noe for deg, eller en gave til noen. Det er 100-årsjubileum. Himmelske favoritter. Han var en glad gutt. Ja, og han hadde opplevd forvandlingen. Ja. Og det er derfor noen av tekstene hans er så tydelige. Han visste hva som var før, og hvordan, hva som var etter Jesus. Men Helge, jeg tenkte vi skulle prate nå mer om, om håpet. Du har vært så veldig opptatt av trær i det siste, Helge. Du snakker om trær stadig vekk. Ja, jeg går rundt og klemmer på trær. Ja, vi gjør det. Nei, jeg gjør ikke det, altså. Men det har litt med at den troen, som vi leste i sted fra Hebreerne 11:1, så står det at troen er pant på håpet. Og håpet er noe kanskje mange ikke helt vet hva er, og hva handler om. Men det er hele grunnen til at Jesus kom. Ble født i en stall, og grunnen til at han døde på et kors, korsets tre. Det er også et tre i Bibelen. Og grunnen til at han sto opp igjen, det er det håpet. Det som kommer til å skje en gang i fremtiden. Og da snakker vi om himmelen, og vi snakker om den nye jorden. Og vi snakker om at når Jesus kommer igjen, så skal han opprette Guds rike. Og det er jeg veldig opptatt av. Ja. Og den,
Det, når du snakker om trær, så er det et tre som går igjen, både i starten av Bibelen og i slutten av Bibelen. Mm. Det hadde jeg ikke tenkt på før du begynte å... Men du vet hva det er nå, da? Jeg vet... Så du kan svare? Ja, det er vel livets tre. Livets tre, ja. Ja. Og det er ganske spennende å oppdage. Mm. Og denne Bibelen er skrevet på en periode over 1000 år. Og det er mange som har skrevet boken. Men det er sånn... nydelig rød tråd som går gjennom hele Bibelen, og den starter med livets tre, og den slutter med livets tre, og livets tre, hvis du spiste av det, så kunne du leve i all evighet. Og det er jo det vi vil. Det er meningen med livet, er jo å leve. Det er meningsløst å dø. Men så dør vi, da. Og det er jo fordi den er jo beskrevet i starten av Bibelen at det var et annet tre der også, i starten av Bibelen. Og det var kunnskapens tre. Og jeg tror ikke det treet var så veldig magisk. Men Jesus, men Gud sa at hvis dere spiste av det treet, så ville dere få kunnskap om godt og ondt. Da visste du jo så klart hva godt var. I paradis så visste du jo, altså hadde du bare godt. Men hvis de spiste av det som Gud hadde sagt at de ikke skulle spise av det, så vil de oppdage hva de vil si å gjøre mot Guds vilje. Og det som er mot Guds vilje er ondt. Og da har Gud gitt dem et valg. Velg det gode, eller velg det onde. Og det var nødvendig. Fordi det å velge Gud, det er en kjærlig handling. Og så falt de feil. Og så fikk de oppleve, og det har mange av dere som ser på oss opplevd, hva det vil si å velge feil, hvordan det føles å gjøre noe galt. Det er liksom lært å gjøre galt. Alle har opplevd det. Og da får man kunnskap om godt og ondt, om forskjellen på det. Og da er alt ødelagt. Og det som var mest ødelagt, det var jo forholdet mellom Gud og menneskene. Og det som historien forteller så fantastisk, det er jo at Adam og Eva gjemte seg for Gud. For de var nakne. Det er et ord som egentlig betyr gjennomsiktig. Altså, de følte at Gud kunne se rett gjennom dem. Se at de hadde gjort galt, og det kunne han. Og siden den gangen så har mennesket gjemt seg for Gud. Og mange har gjemt seg så godt at de tror ikke at Gud finnes lenger. Og det... Det store med korsets tre, det er at historien ender ikke der, men fortsetter med at Gud vil gi menneskene valget på nytt. Jeg synes det er fantastisk beskrevet når Jesus henger mellom to røvere, for eksempel. Og der har du valget igjen. Der den ene røveren gjør narr av Jesus. Det er det mange som gjør i dag også, kanskje noen av dere som ser... Og i dag, altså, Jesus, hvis du virkelig er Guds sønn, eller hvis du virkelig er den, da burde jo du stige ned av korset, eller gjøre deg mer synlig enn det du er i dag. Eller. Så er det en annen røve på den andre siden som har skjønt at han har gjort noe galt, vet at han er en røver, sånn som vi alle er, og sier til Jesus at husk på meg. Om ikke han, så i hvert fall husk på meg når du kommer i ditt rike. Og der har du valget. Men nå er valget Jesus. Og han er beskrevet som han som kommer fra himmelen. Guds sønn. Og som er lyset og som er livet. Så nå valgte vi bort livets tre. Og valgte dødens tre. Og nå står vi der med valget mellom Jesus. Han som er livet. Og det står i Bibelen. Den som har sønnen har livet. Den som ikke har Guds sønn. Eier ikke livet. Og da blir spørsmålet, hva velger du nå? Nå har du valget på nytt. Det er som om du står i Edens hage og skal velge mellom livets tre og dødens tre. Hva velger du? Du velger selvfølgelig livets tre. Det ville alle gjort. Men det valget har du nå. Og det er livet det står om. Evig livet. Og det som er fantastisk at vi faktisk har med i Bibelen, det er slutten. Fremtiden.
hvor han beskriver på en måte hva som skjer når vi har valgt riktig. Det er siste kapittel i Bibelen. Altså hvis vi finner livets tre i begynnelsen av Bibelen, så finner vi det i siste kapittel i Bibelen. Der står livets tre fritt til begge sider, står det. Midt mellom elven og gaten. Fritt til begge sider. Tilgjengelig for alle. Du kan bare ta og spise. Så ofte du vil, så mye du vil. Liv i overflod. Og det er på den nye jorden. Det nye Guds rike. Ny jord. Ny kropp. Nye muligheter. Og nytt liv. Og der er valget gjort allerede. Rett og slett. Ja. Jeg vet jo at du har... dette er noe du brenner veldig for å fortelle om, og du gleder deg veldig til den avslutningen og til himmelen. Men så er det noen som er redde. Mm. Hva kan du si til dem? Jeg synes dette er veldig rart. Og også kanskje lei seg for noen som da ikke har tatt imot, som er døde. Og liksom, ja, dette er litt vanskelig, Helge, for noen. Det er vanskelig for oss alle, spesielt fordi det er mange som velger feil. Og samtidig så er det Gud som er dommeren. Og det er mange som vi ikke vet hvor ender opp, altså utenfor eller innenfor. Og det skal egentlig ikke vi bekymre oss så veldig mye over, fordi det er Gud som bestemmer. Og vi skal hverken sende folk til helvete eller til himmelen. Det er ikke vår oppgave. Det er det Gud som gjør. Fordi det er Gud som kjenner hjertene. Men vi skal ha den uroen. Fordi om vi vet hva som venter oss på den nye jorden, og alt det gode, så skal vi også ha den uroen at folk må få høre om det. Folk må faktisk få gjøre det valget. Og velge riktig og velge livet denne gangen. Og om du ikke vet hva som... er litt urolig for hva som kommer til å være der, eller er alt det ukjente, så er det faktisk mulig å sette seg inn i det. Og Bibelen sier masse om hva som kommer, og alt det gode som han har i vente for oss på den nye jorden, som er veldig konkret, veldig kjent. Og så er det jo også sånn at hvis du sitter inn med en del spørsmål om dette, og du ikke har noen rundt deg du kan snakke med, så kan du stille spørsmålet til Jesusnett. Gå inn på jesusnett.com, og der er det et svarpanel, og de gir deg svar, og du kan spørre så mange ganger du vil, og få den svar på de spørsmålene du har om dette og andre ting. Og det kan være godt noen ganger. Det er ikke alltid man har noen som man... Dette kan være litt vanskelig å spørre om for andre, eller til andre. Kanskje ikke man har noen rundt seg som kan svare på det. Send din spørsmål til Jesusnett. Ja. Gjør det. Og så er det også sånn at hvis man ønsker å bli bedt for, så kan man også bli bedt for der. Ja. Da nærmer sendingen seg slutt for oss i dag.